Godt i gang, kan vi si det, i 2012. Hvordan har det vært ute på feltet her så langt? Nei, det har vært veldig hardt, og ja, det er trappa opp, ja, det skal sies. Vi kommer til å være i veldig god fysisk form til serien startet, så det har vært tungt, men det har vært godt å komme i gang. Merkbar forskjell altså, i mengde? Ja, spesielt, men det er jo oppkjøring, det er jo sånn det skal være, det var jo sånn oppkjøring i fjor også. Men du merker at det er tungt i forhold til når vi er i sesong, som vi var før jul, så, men det er godt. Jeg så på, i forrige uke så avsluttet dere uka med ren løpetrening bort på kunstgresset, og dere avsluttet treninga nå med springing, men det må til. Ja, det er det som må til for at vi skal holde hele sesongen, og hvis vi forhåpentligvis skal ut til Europa, så skal vi tåle mye mengder med kamper. Så nei, jeg synes det er bra at vi gjør det der. Du avsluttet fjoråret på best mulig vis, du imponert på flere arenaer. Hvilke forventninger har du nå til det som skal skje i år? Nei, jeg har store forventninger som alltid. Jeg har sett meg alltid store mål, både for meg selv og laget. Så jeg tror det blir et godt år for både klubben og meg hvis jeg fortsetter å utvikle meg. Da. Og håper selvfølgelig på mest mulig spilletid og mest mulig mål. Kan du røpe noen av målene? Setter du deg sånne helt sånn tydelige, klare mål? Nei, jeg setter meg alltid mål som jeg vet jeg nesten ikke kan nå. Så jeg har noe å strekke meg etter hele veien. Men det er jo om å score. Hvis jeg ikke skårer en kamp, så er jeg misfornøyd. Så, og hvis jeg skårer en, så er jeg misfornøyd at jeg ikke skårer to. Så det er sånne mål. Og oppi alt det her med suksess, din egen suksess, så dukker det sånn overgangsrykter opp, og vi hører Hannover interessert og sånn. Hva gjør det med deg? Nei, jeg tar det som, jeg tar det jo positivt at folk har lagt merke til meg. Men sånn har det jo vært hele veien, og da er det bare å holde fokus og fokusere på det jeg gjør her. Og hvis jeg begynner å tenke å ha hodet der nå, så går det dårlig. Nei, så jeg tenker bare Rosenborg, og så får det bli som det blir. Men hvor fokusert var du når du bommet fra en meter på feltet her? Ja, vi kaller det, det var dårlig med vind og sånn her, så vi skylder på det.